Norge tapt mot Latvia på straffekonkurranse. Hva tenker du nå? Nei, jeg tenker at vi skulle stengt av matchen. Vi leder 5-3. Det nummer 1. Nummer 2 så synes jeg vi gjør en veldig bra 17. Det helt perfekt. Straffer, det skal gagne oss. Vi får slå hvem som helst i verden på straffer, mener jeg da. Dessverre så, jeg vet ikke helt hva som skjedde, men det gikk ikke, dessverre.